President, jeg ber forsvarsministeren lytte nøye til følgende formulering uttalt fra representanten Fasteraune fra samme parti i Stortinget i dag. Sitat: styrke hærens evne til å gjennomføre vedtatt struktur i langtidsplan. Denne strukturen ble jo kritisert nord og ned av Senterpartiet når vi drev og forhandlet. Ambisjonene var jo alt for lav. Senterpartiet marsjerte ut av forhandlingsrommet. Vil dette si at Senterpartiet nå har gitt opp sine egne ambisjoner og nå tar som mål å gjennomføre den langtidsplanen som Senterpartiet stilte seg utenfor i forhandlingene i fjor? President, nei, jeg kan forsikre representanten Elvenes om at regjeringen og Senterpartiet har ikke gitt opp våre ambisjoner om et styrket nasjonalt forsvar. Det ser vi sporet allerede i det budsjettet som er lagt frem nå, hvor vi styrker både Heimevernet. Vi sier at vi skal øke bemanningen i forsvaret med 1000 i løpet av den perioden vi nå er inne i. Vi anskaffer materiell, og vi også prioriterer forsvar i nord, som er tydelig i Hurdalsplattformen. Så nei, ambisjonen er definitivt ikke gitt opp. Og så vil det ta tid, derfor har vi startet med å legge til rette for at vi blant annet skal kunne øke personellstyrkene. Vi legger til rette for styrket heimevern. Vi gjør også oppgraderinger av EBA for å bedre boforholdene både for soldater og ansatte i forsvaret. Noe som har vært et etterslep som vi dreier med oss fra den forrige regjeringen. Så nei, president, ambisjonene er på ingen måte oppgitt. Elvenes. Spørsmålet var jo knyttet til Hæren. Ambisjoner for det øvrige forsvaret uttalte ikke representanten Fasteraune seg om, og heller ikke jeg. På et spørsmål, skriftlig spørsmål fra undertegnede for en tid tilbake siden, så offentliggjorde ministeren her i Stortinget at Heimevernet nå skulle økes kun til 5000 soldater i områdestrukturen, mot 8000 som det var skrevet i Hurdalsplattformen. Områdestrukturen består i dag av 37000 soldater, den skulle økes til 45. Så kom det frem gjennom et skriftlig spørsmål fra meg at man har redusert sine egne ambisjoner på veldig kort tid med 3000 soldater. Kan ministeren lette litt på sløret og forklare hvilke vurderinger man gjorde på Hurdal når man hadde landet på 8000, og hvilke vurderinger ministeren gjorde når han kom inn i departementet og landet på 5000, og er dette et langtidsvarsel om nedjustering av andre uttalte forventninger? President, nå var ikke forsvarsministeren til stede på Hurdal når de forhandlingene der pågikk. Men det som er faktum, og som jeg også har presisert tidligere i denne sal, er at ambisjonen er i økning fra 40 til 45 000. Det er en presisering av formuleringen i Hurdalsplattformen. Ingen endring i ambisjon. Hensikten også under drøftingene på Hurdalssjøen var, sånn som jeg har fått opplyst det, økning fra 40 til 45 000. Det ligger fast. Det er regjeringens ambisjon. Den skal gjennomføres.